Ok, endelig sommer. Vi tror det er bedre lys. Ja, nå endelig sommer. Så konkurranse er tilbake nå. Men jeg tenkte det var fint med en sånn intro da, til dagens video. Eller ikke dagens, men gangen videoen. Ja, videoen her da. Greia at det er en sånn kombinasjonsvideo. Så første videoen fra Haugesund. Skjer det meg helt annet, eller? Nei. Første video fra Haugesund. Og så etterpå så er det HV. Ja, altså i midten så... Ja, du skjønner når jeg bytte til HV. Men jeg hadde to helger på rad nå. Det var først Haugesund og så HV. Jeg kan forklare litt. Det er ikke så mye å forklare egentlig. Det er bare at... jeg sier i HV-videoen at det er kjipt at jeg ikke vil være med. Det er fordi jeg var syk. Jeg har blitt frisk nå, men jeg var syk da. Så jeg valgte å ikke stille, bare sånn at du har forklaring på det. Så var det egentlig bare det. To del video, håper du liker det sånn. Det kan være at det her er bedre, jeg vet ikke. Kommenter altså, under videoen hva du liker best, så skal jeg se hva det blir. Så ja, det var egentlig bare det. God fornøyelse med videoen. Så du skulle like alt det her. Flott. Lykke til. Lykke til, faktisk. God fornøyelse etter. Da er vi på å skal sykkeløypa et par ganger nå, bare for å sjekke løypa og hvordan ting ligger an, skiftesonen og alt det der, og så blir det bra. Vi skal inn startnummer etterpå når vi er ferdig å sykle. Ja, skiftet vi bare liksom recapper skiftesonen og sånn, det er ganske langt unna fra oppgangen fra svømmingen, så nei, vi får se hvordan det blir når vi kommer fram. Stop playing with them pools. Jeg er på vei bort til start og race brief nå. Klokka er 7:50, race briefen starter 8 nå. Og så jeg spent her tidlig og ja, nei, det her blir gøy. Det blir spennende og artig. Så hva sa han? Sebastian, kan ikke du fortelle litt om det nå? Hæ? Kan ikke du fortelle litt om det som har skjedd nå? Nei, det ble seier da. Det har vært det, ja? Ja. Rolig? Hæ? Rolig? Ja, rolig. Ja, så bra. Ferdig med supersprinten og Sebastian, som antatt vann jo ganske greit. Jeg fikk jo en fjerdeplass da, som er bestere enn noen har gjort, og så... Nei, vi er godt fornøyde med dagen i dag. Vi skal jogge ut litt nå og hei på henne som er igjen. Så takk til alle som var med, det var... Bra kjørt! Tinnus! Det er Silje Kristine Andreasen fra Haugesund. Hun er på fornøyd, Tinnus! Kjempebra! Ja, det er gøy! Ja, så bra, Jesper! Fornøyd! Det er bra! Ja, vi har snakket om det i sted. Åja,
folkene. Faktisk der. Ja, så får vi gjøre det. Ja, ja, ja. Vi er på jogget nå. Guttene er godt fornøyd med dagen, tror jeg. Jeg har vært veldig fornøyd. Sebbe vann jo, så han bør jo være fornøyd. Tinus tror jeg kom på femte eller noe sånt. Så han jo bør være fornøyd. Nei, nei, nei. Veldig bra dag med tanke på at jeg er veldig forkjølet. Det er jo litt kjipt, så jeg hostet jo og hadde jo dritvondt i hodet når jeg var ferdig med... Når jeg var ferdig med løpinga og... Nei, når jeg var ferdig med syklinga og på løp, så... Ja, det er ganske tungt, men... Ja, ja, vi får nå. Se hvordan det her går. Da er pakksamlinga, vi pakker... Det var skikkelig bra norsk. Skal vi pakke sammen, her er på pakke sammen fra skiftesonen. Så står vi med Arvid, ikke sant, Arvid? Så bra. Så nei, det blir gøy. Få på seg litt klær og stikk tilbake til Trond og dusj og gjør seg klart å dra hjem. Det var en veldig bra helg. Vi er godt fornøyd. Erik, er du klar? Ja. Så bra. Du kjører sprint i dag. Hæ? Du kjører jo sprint i dag. Ja, det blir gøy med juniorene. Ja, du går for å bli skikkelig sliten, ikke sant? Vi er veldig sliten. Ja. Og jobba. Lykke til, Erik. Takk, takk. Kjem Erik og Cedric forbi her. Så jeg har ikke lyst til å ha med alle dem. Vetle har kommet forbi for litt siden, så de her er første året. Kom igjen, Erik! Bra! Vetle leder, så ligger de på andre og tredje nå. Der kommer Vetle i motgående. Cedric er jo 0-1, og Didrik er jo... Nei, Erik er jo 0-2, så... Det er veldig sterkt av dem å stille i NM i sprint. Det er bra. Skal ha en runde igjen, men bak der, bak med straffet til feltet, ser vi kampen om fjerdeplassen. Det synes jeg heldig har gått forbi Didrik nå. Vi ser hvem som kommer først rundt svingen. Det blir så for en lang, lang, lang spurt. Det er nesten litt obligatorisk å snakke med Erik etter løp, da. Og nå også er vi ferdig. Erik, du må snø der, ja. Erik stilte jo i NM. Ja. Det er junior Norgesmesterskap, det er ikke hver dag. Arne var egentlig ikke gammel nok, men det er så gærlig god at du får til å bli med Lell. Ja da, Julie, her er på vei nok en gang, du har en om de her nå. Jeg har ikke så mye å si. Du har ikke så mye å si? Nei. Du var jo veldig fornøyd. Kanskje du har favorittønske på musikk? Jeg gir vekk denne herren til... Er det noe som funker på Julie, tror dere? 20 kroner. 20 kroner? Bare guffer. Kom hent. Ja, gutt. Ja, gutt. Ja, da har de fleste fra sprinten har kommet tilbake, og så startet jeg med supersprint snart nå, tror jeg. Det er vel, den startet her om en halvtime cirka. Så, ja, nå ble det veldig mye også her, men det er jo fint vær da, det er helt kongen vei. Litt kaldt i vannet, men jeg tror det skal gå fint. Og så, sier jeg også igjen, herregud. Faen meg en sånn ganske sånn lun plass, jeg vet ikke om du ser meg så godt, men det var mest for å snakke egentlig. Ja, det er litt kjipt å ikke være med da, og være syk og sånn, det er jo teit, men... Så Marte en gang her, det var det beste for meg egentlig, å ikke ødelegge kroppen helt, og så... Ja, nei, det blir gøy. Jeg skal allerede heie masse, men det er artig å heie, det er liksom gøy å liksom være her for å heie da, det er gøy. Det er veldig gøy. Ja, nå vil jeg forresten takk Yt da, som fiksa billett til meg. Litt kjipt at jeg ikke kunne... Hvis jeg ikke kunne delta, men jeg er veldig glad for at de fiksa billett hvertfall. Så takk for det, ass. Det er kjipt jeg ikke kunne delta. Og veldig hadde lyst til det. Hei, Alf. Hei. Er du klar? Nei. Hva er du klar? Fortell. Hvor er du suger? Jeg er syk og skadet og trent dårlig, og det er en dårlig kombinasjon. Og så er det 14 grader i vannet, så er jeg mentalt helt ødelagt. Men det her blir gøy, da. Det blir ikke det. Jeg skal hjelpe, Alf. Det blir digg. Skal jeg hjelpe deg? Takk for det. Jeg synes du er flink, Al. Jo, takk. Lykke til. Takk.
du, Tines? Kan jeg formen, Tines? Det er bra. Det er bra. Veldig bra. Skal du gjøre det? Forrige helg kommer før den her, så er jeg på redigeren. Nå skal jeg redigere den når jeg kommer på utvalg igjen. Ok, bra. Jeg gleder meg. Det er bra. Jeg gleder meg, Erik. Og du, Sebastian? Er du også redo? Ja. Nei. Hva synes du om varmtemperaturen og... Det er deilig, den. Det er deilig med varmtemperaturen, ja. Ja, jeg vant det, som ikke alt vann i Tønsberg. Så blir det bra, da. Det blir bra. Du går for seeren i dag? Nei. Selvfølgelig går han for seieren. Hvis faen man går for seieren. Han er Sebastian Wernersen, hva tror du? Nei, det her blir gøy da, Sebastian. Vi heier på deg. Ja, det er... Du er ferdig. Ja. Enda der. Gud, han begynner å bli klar. Det er noe... Det er ikke veldig langt til start. 13.50 tror jeg startet dem, så de begynner å varme opp. De ser veldig klare ut. Så det her synes jeg er gøy å se på. Det blir morsomt å heie for en gang skyld. Ikke være med. Så jeg er glad på guttene her. Det er litt kaldt i vannet, men jeg skal takle det bra. Trond er ferdig med sprint. Er du fornøyd? Ja, greit. 3. plass. Oi. Bra svøm. Beste resultat ever, kanskje? Ja, i hvert fall denne sesongen. Kom i seng. På vei opp. Det er bra. Det er riktig veiene. Ja, vi går oppå. Så bra. Og Erik, du skal vinne i dag, ikke sant? Jeg svarer for deg, ja. Ja, jeg svarer. Ikke, du gjør det, Erik. Du er kjempeflink. Ikke sant? Du sier det. Damedrakt da, Tine! Kikk her da. Flytter du deg med? Oi, det der bremsetellus. Det der verre enn hull. Ja, da Erik Vann, da, som antatt. Det er stert. Bra. Mellom første og andre klasse. Ser ut som det skillet. Holder seg cirka der. Å, ja. Ja, dere kom jo veldig sammen. En kjempefin driv. Sebastian Nilsen, nummer to. Det er sterkt. Ikke så veldig langt bak Erik som var den. Igjen. Det er bra, Sebas. Sterkt. Det er sterkt. Åja, ba. Ja, det var bra. Bra svømt, i hvert fall. Helt sykt. Ja, takk skal du ha. Jeg synes det er helt sjukt. Det svømmer, ja. Ja, og rett ut på sykkel. Jeg er bare for mye, altså, chatten min. Det er for fart, altså. Jeg har begynt å sykle, altså. Jeg har kjørt litt sterkt. Hvordan var løpet? Hva skjedde på sykkel? Nei, jævlig bra, faktisk. Dårlig svøm, rolig sykkel og hard. Ja, men hva skjedde? Dere kom jo igjen og igjen. Ja, jeg vet det. I starten så røykte vi en sykkel. Det var klart litt nå. Sykkel? Ja. Det var bra. Du skal ha på innsats nå. Jeg er sykt imponert. Det er ikke noe vann her, Alf. Ja, det er bra. Så fint du var! Jeg trodde du kunne komme langt bak, ja, men du kom jo imponert meg. Hvis du står der, sier jeg så, så klemmer. Jo, takk. Kom igjen, siste! Kjempebra! Jævlig bra jobb. Fortell, Alf.
Jeg gikk på smellen. Første konkurranse i år. Ja. Beklager, men kan dere gå litt? Ja, og da var videoen ferdig. Jeg beklager at det ble litt sånn... Litt sånn brå slutt. Men i det klippet der jeg filmet Alf, så snakket han egentlig bare om... Han har vært syk og sånn, stakkars. Men det er i hvert fall avslutningen. Vi fikk beskjed om å gå, og så filmet jeg ikke etter det. For jeg var egentlig bare stress fort til å komme seg tilbake til hotellet og pakke sammen og dra hjem. Så beklager litt brå slutt, men det her er i hvert fall avslutningen. Tusen takk for du så på. Det betydde veldig mye. Husk å like alt det her. Jeg laget meg en ny Snapchat nå, for den forrige klikket jo helt. Jeg funket ikke, så add meg på Snapchat da. Det er bare Theodor Karlsson i ett ord. Så husk det, og så kan jeg også ha lyst til å ta opp en ting til. Nå er jeg signert med en ny samarbeidspartner. Forås områdesikring. Det er veldig gøy å få seg samarbeidspartnere. Veldig stor ære. Jeg er veldig glad og takknemlig for at Forås hadde lyst til å være med i mitt samarbeidspartneropplegg. Så på en treningsklær fremover nå, en del av treningsklæren, så kjenner dere til å se Forås-logoen. Jeg kan fortelle litt mer om det når jeg drar og trykker dem, men jeg skal trykke dem når jeg kommer tilbake fra Nordic. Så det var veldig takknemlig for Forås der, så takk til Forås, dere som ser på derifra. Jeg er veldig glad for at dere har lyst til å bli med meg, det betyr veldig mye, og så tror jeg at vi kommer til å få til mye bra sammen. Så ja, takk til Forås, det var det. Takk for at du så på, vi snakkes neste gang. Ja, det blir ikke lengt det, for det er Nordic. Nordic er neste uke nå, så det blir gøy. Jeg gleder meg masse til å se deg der. Takk for det var alt. Snakkes neste gang.